Du mor som ber, gi aldrig håp. Gå ned på knæ og be igen. Du ved din bøn, den når i tår. Hvor engler mor og be igen. Din bøn, den siden borte i Fiane i Holt. Nei, for da er det Fiane gjester. Og der ble jeg kjent, veldig godt kjent, med en som heter Inor. Han hadde vært krigsseiler. Han hadde blitt torpedert. Han hadde gått gjennom noen jungel nede i Afrika. Han hadde veldig mye smerter i beina. Det kom og gikk dette. Men nok av det, jeg ble så godt kjent med Ivar. Og jeg kom til å spørre en gang noen av de jeg bodde der hos, om de trodde jeg kunne spørre han om et vitnesbyrd. Å nei, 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 det må du ikke finne på. Nei, han er så dårlig nærmere, det måtte jeg ikke. Men jeg ble så godt kjent med han at jeg sa til Ivar, hvis du kunne føle på i kveld, og bare komme frem, lese et lite vers og be Fader vår kanskje. Og hvis du føler på å si noe mer, så kan du det. Og så kom Ivar frem. Han leste et lite vers, men så begynte han å fortelle. Og jeg skal aldri glemme det. Han fortalte at han hadde gått i land i New York og bodd der i ørkenen sur. Mor og far, de visste ikke hvor det var blitt av. Far var død, mor levde. Men hun hadde gått til Frelsesarmeen til slutt og spurt om de kunne undersøke om han var i livet. Og så kommer en dag svar. Sønnen din er kommet til Oslo nå. Vi har fått han hjem, men han er dårlig. Men du kan komme inn og besøke han. Så sa Ivar, jeg hadde hørt mange svovelpredikanter. Jeg hadde hørt mange tordentaler. Det preller rett av. Men når jeg lå der i senga, og døra gikk opp inn til sykerommet, og der kom mor inn, bare blikket ifra mor. Det smelta meg fullstendig, og der ga han sitt liv til Jesus. En liten pekepinn, du mor som ber, gi aldri opp. Det er ikke alltid de mange ord som taler mest, men det er bare det hjertet som ligger bak. Nå skal jeg synge det siste der.
du mor som ber. Begynn å ta din bønn. Baby.